Velkommen til lanseringen av NTNU Vista, Center for Autonomous Operations Subsea. Navnet mitt er Olav Bolland, og jeg skal være møteleder i dag. Og vi har en serie av personer som skal presentere og si noe om det her senteret. Og først ute er rektor ved NTNU, Anne Borg. Vær så god, Anne. Kjære alle sammen, det er en stor glede for meg som rektor å ønske velkommen til denne offisielle lanseringen av forskningssenteret NTNU Vista, Center for Autonomous Operations Subsea. Her på NTNU er hav ett av våre tematiske satsingsområder. Et område av stor betydning for havnasjonen Norge. Kunnskapen vår om havrommene er fremdeles begrenset, og vi trenger både banebrytende forskning, så vel grunnleggende som anvendt, og tverrfaglig forskning som bidrar til å forstå og utnytte potensialet i havrommet på en bærekraftig måte. Norge er en maritim nasjon, og den forskningen vi på NTNU bidrar med er helt sentral i dette. I samarbeid med Det Norske Vitenskapsakademi og Equinor støtter vi på NTNU med til sammen 25 millioner kroner til dette senteret. Og det er jo på sin plass, tenker jeg, som rektor. Her skal det brukes eksisterende infrastruktur i Trondheim havn, og senteret vil gå inn som en del av det kommende Ocean Space Center. Senteret vil dekke viktige elementer innenfor vår strategisk satsing på havrommet. Ved hjelp av undervannsdroner og roboter skal NTNU Vista Center for Autonomous Operations Subsea gi oss økt og bedre kunnskap, blant annet om marine økosystemer som er avgjørende for verdiskaping og forvaltning i havet. Undervannsfarkostene åpner også for mange nye muligheter for utvikling av marin industri ved robotisert inspeksjon og intervensjon. Det er utrolig spennende hvordan denne type teknologi blant annet kan bidra til en digitalisering av infrastrukturen som brukes i havforskning. Og miljøet her i Trondheim er verdensledende. Og dette senteret vil levere vitenskap på høyt internasjonalt nivå. Det aller høyeste. Og videreutvikle et akademisk miljø for fagområder som marin kybernetikk, marin robotikk, kunstig intelligens og hydrodynamikk. Derfor er jeg veldig stolt rektor og veldig glad for å være med på denne lanseringen. Senterets ambisjoner er viktige for den langsiktige nasjonale utnyttelsen av våre havområder. Og senterets uttalte fokus på miljøbevissthet er i tråd med mitt eget engasjement for bærekraft. Vista har eksistert som grunnforskningsprogram siden 1985, og har finansiert stipendiatstillinger og professorater. I år får vi de første sentrene på universiteter, som er en del av den nye strategien. Vistas nye strategi viser vei i det grønne skiftet. Vista-senteret som opprettes skal forske på temaer som bidrar til å nå flere av FNs bærekraftsmål. Og jeg ser frem til å høre mer om senteret her nå i dag, og gi med det ordet videre til Ole Seiersted, styreleder i Vista. Ja, rektor, takk for en veldig hyggelig introduksjon. Kjære alle i salen og kjære alle online. Dette er en stor og viktig dag for Vista-programmet. Siden starten som var helt tilbake i 1985, som vi hørte, har programmet delt ut
et betydelig antall 100 millioner kroner i støtte til unge forskere og Vista-professorater. Så i dag er det en stor glede for meg å markere at vi gir 25 millioner til et Vista-senter ved NTNU. Og som rektor sa, universitetet bidrar med en tilsvarende sum, slik at dette er et samarbeidsprosjekt med stort omfang som strekker seg over 5 år. Senteret er, som dere har hørt, det NTNU Vista Center for Autonomous Robotic Operations Subsea, CAROS, og det skal ledes av professor Asgeir Sørensen. Asgeir skal selv fortelle i mer detalj om hva de skal gjøre. Og som vi har hørt, Vista er et grunnforskningsprogram finansiert av Equinor, og det gjennomføres i nært samarbeid med Den Norske Vitenskapsakademi. Programmet inngår i Equinors akademiavtale, og er for øvrig denne avtalens største program. Vistas mål er å utvikle et godt og gjensidig samvirke mellom Equinor og norske universiteter ved 1. Å støtte og stimulere norske forskere og grunnforskningsmiljøer innenfor prioriterte områder med relevans for Equinors virksomhet. Og 2. Sikre effektiv organisering og kvalifisert bemanning av grunnforskningsprosjekter, og 3. Sikre effektiv og tverrfaglig kommunikasjon. Dette samarbeidet mellom forskning og næringsliv har hatt mange effekter. Blant annet har programmet finansiert nær 300 stipendiater og postdokstillinger og 8 tidsbegrensede professorater. Og de har på den måten bidratt til å bygge opp grunnforskningsmiljø, kunnskap og kompetanse i Norge med stor betydning for en av våre største næringer. Mange av dem som har fått støtte av Vista-programmet, har senere fått jobb i oljeindustrien eller i akademia. Og i 2018 så besluttet Vista-styret å endre strategi, og styret ville heller etablere noen få sterke Vista-sentre fremfor å dele ut individuelle stipendier. Dette var en stor omlegging av programmets virksomhet, og sentrene de skal fokusere på grunnforskning, de skal være tverrfaglige, de skal bygge bro mellom akademia og næringsliv, og ha en sterk internasjonal profil. Vi ønsket ikke å kopiere modellene med sentre for fremragende forskning eller sentre for forskningsdrevet innovasjon, men å etablere noen typer sentre som har elementer fra begge disse satsingene. Og vi skal ikke legge skjul på at vi ble inspirert av de medisinske forskningssentrene som KG Jebsen-stiftelsen i Bergen finansierer. Vista-styret valgte å definere 3 områder som særlig interessante i sin nye strategi, nemlig Basin Analysis, Efficient Resource Identification and Utilization, and Unlocking New Resources, og 2. Future Development Solutions, og 3. Sustainability, Environment and Low Carbon Solutions. Og disse tematiske områdene, de dekker hele verdikjeden fra leting til økt utvinning, men har et tydelig fokus på bærekraft og lavkarbonløsninger. Ønsket er at noen av våre fremste forskere skal kunne engasjere seg i energiomstillingen som må komme i nært samarbeid med en av de virkelig store aktørene i feltet. Når vi ser på det aktuelle senteret her i Trondheim, dekker det først og fremst området Future Development Solutions. Senteret vil bidra med generisk, grunnleggende kunnskap innen viktige områder som marin kybernetikk, ja, vi har jo hørt rektor si det, marin robotikk, kunstig intelligens, hydrodynamikk, og koble dette mot anvendelser på undervannsroboter og droner. Også forskere fra Equinor deltar i senteret. Jeg vil sitere fra det internasjonale ekspertpanelet som vurderte søknaden. The scientific quality of the proposal is truly exceptional, because it joins 2 highly interesting concepts, resident and cooperative robotics, that were up till now separate concepts. It is highly probable that joining these concepts will generate novel scientific ideas that will find its way to end users. Jeg vil her bemerke at en av Equinors deltagere i senteret også er medlem av Vista-styret. Det var flere inhabile styremedlemmer
som alle fratrådte under behandlingen av innstillingen fra det internasjonale ekspertpanelet. Vi står foran store utfordringer knyttet til klimaendringer. Bruk av fossile energikilder er den viktigste årsaken til disse menneskeskapte forandringene. Samtidig er kunnskapen og kompetansen vi trenger for å nå utslippsmålene langt på vei den samme som har gjort det mulig å utnytte de fossile energikildene. Regjeringen har nettopp lansert sitt Langskip-prosjekt. En del av dette konseptet er prosjektet Northern Lights. Equinor, Shell og Total samarbeider her om å frakte flytende CO2 med skip fra fangstanleggene til en mottakssentral i Øygarden i Vestlandet. Derfra vil CO2 bli pumpet gjennom rør til et lager under havbunnen. Dette er selvfølgelig en stor teknisk utfordring og et av mange områder hvor selvfølgelig denne avanserte robotteknologien som senteret skal drive med under vann vil kunne bidra vesentlig til at man lykkes. Så det er derfor en stor glede for meg å gratulere Asgeir Sørensen og hans team med en veldig god søknad og et forskningsprogram i verdensklasse som Vista er stolt over å kunne bidra til. Jeg vil også takke NTNU for støtten til senteret. Vertsinstitusjonens bidrag er viktig for senterets suksess, og det er hyggelig å høre at dette er innen en av NTNUs satsingsområder. De to samarbeidspartnerne, Den norske vitenskapsakademi og Equinor, representerer på mange måter ytterpunkter i en akse fra nysgjerrighetsdrevet grunnforskning til ingeniørteknisk anvendelse av kunnskap. Jeg har en kullsvier tro på at det er viktigere å styrke den forbindelsen mellom de som arbeider i hver sin ende av denne aksen, enn å tviholde på et skarpt skille. Det vil muliggjøre gjensidig kompetanseheving og utveksling av kunnskap og erfaring. Og det har vært Vista-programmets overordnede mål siden starten, og jeg er sikker på at etableringen av nye Vista-senteret vil styrke denne målsettingen. Så jeg vil si til Asgeir Sørensen og hans team, lykke til. Takk. Ja, da vil jeg si takk til Ole Seierstedt. Og neste ut på programmet, det er Asgeir Sørensen som skal fortelle oss om hva slags aktiviteter, hva slags forskning som kan skje i dette senteret. Asgeir er professor på Institutt for Marin Teknikk til NTNU. Vær så god, Asgeir. Kommer jeg opp nå? Ja. Ja, nå virker teknologien. Jeg må si, kjære rektor, og Seierstedt fra Vista og Vitenskapsakademiet og kollegaer og venner fra Equinor, NTNU. Jeg må si hjertelig takk for å få tildelt dette senteret. Og det er, hva skal jeg si, i sånne sammenhenger, det er både en begeistring, det er en ydmykhet, respekt. Også respekt fordi at her er første gang Vista og Vitenskapsakademiet lager en ny innretning, og hvordan vi skal utvikle den sammen med NTNU og Vista og Equinor, det ser jeg veldig frem til, og hvordan skal vi lykkes, og vi må gjøre delvis veien mens vi går i den senterstrukturen som er lagt opp. Jeg vil også takke teamet, fordi at det her er et veldig sterkt team, som har vært med å bygge det her fram, og før jeg liksom skal presentere litt av senteret, så vil jeg jo si at vi representerer et prestasjonsmiljø som er egentlig, ja, vi er drevet av å sitte fremst på stolen hele tiden. Det er en blanding av fryd, uro, og egentlig en sultenhet, og at vi får egentlig aldri nok, og vi er egentlig aldri fornøyd, og vi, ja, og det jeg tror jeg pleier egentlig det her miljøet, for det som er stått sammen her, det er jo folk som har vært med i verdensledende forskning over lang tid, og vi har på ingen måte tenkt å gi oss med det her, og det er vel egentlig det som pleier hele teamet. Og en grunn til at vi er sånn, det er at vi er i et økosystem på NTNU, som egentlig gjør at vi blir stimulert av våre ledere, rektor, dekanus, instituttstyret, at det er egentlig det som forventes.
Og både marin og kybernetikk, det egentlig miljø som har vært I verdensfronten hele tiden, og vi akter å fortsette å være det. Og på en måte så speiler vi egentlig den norske industri, forvaltning, myndigheter som det. Så vi en del av et stort miljø I Norge. Så jeg håper nå dere ser det her senteret, og som det, dere, på kort så kommer det til å hete Karos, som litt enklere å si. Skal vi se om vi får det her til å gå. Her ser dere teamet, og så med på dette her så Kristin Ytterstad Pettersen. Kristin jo en kollega jeg hadde lov å... Vår interaksjon startet egentlig når vi var studenter. Og så Kristin professor på kybernetikk, og også en del av et senter for fremragende forskning. Og Kristin jo nå en av de mest prestisjefullte anerkjente forskerne I teknisk kybernetikk, og skal holde det som nærmest Nobelprisen inn mot kybernetikk på en stor internasjonal konferanse nå I rett før jul, og den belønningen fikk hun I fjor. Og Kristin egentlig et protoeksempel på en som kan utvikle både helt fundamental forskning, og så til og med ende opp også med gründervirksomhet. Martin en annen her som med, som har vært postdoc sammen med meg, og har lang, lang operativ erfaring, og har egentlig blitt trent opp og lært opp, blant annet også av Woodfall, som har vært en inspirasjon for etablering av våre havlaboratorier. Kjetil også en som tett på oss, professor Poe på NTNU, og har sin bakgrunn innenfor marine operasjoner og marin robotikk, og vi driver faktisk nå å utvikle det her I en helt ny retning når det gjelder robotiserte organisasjoner. Så det teamet ved siden av meg. Når du skal lage et Vista-senter, så kan du ikke ha noe annet enn du kan si de absolutt ypperste ambisjoner. Så her vi ikke lite ydmyk med at vi sier at vi skal lage verdensledende forskning på autonome undervannsrobotiserte operasjoner. Og vi skal, kan du si, skape fundamental kunnskap. Og det et stort poeng for oss som I det miljøet her, at vi driver både med grunnleggende forskning, og vi nøler ikke med å plukke, da, eller kjøre ting ut I anvendt, og enda kommersialisering som regel med partnere, og hvis ikke det finnes, så etablerer vi industri. Og det en rolle vi gjør, men jeg vil også bare presisere at mye av det vi gjør, vet vi ikke om vi vil få en anvendelse. Så vi I begge leirene. Så sånn sett Vista-senteret her en veldig gledelig innretning hvor vi ligger mellom det her fundamentale og det anvendte. Og det å kunne jobbe så tett sammen med Equinor og Equinor sine partnere, det også, tror jeg, en forutsetning for å lykkes. Vi skal skape neste generasjon forskere, så uansett hva vi enn gjør på NTNU, så det viktigste leveransen vi har, det nye studenter, nye kandidater, masterstudenter, doktorer som går ut og sette sitt preg på fremtiden. Og det det viktigste, kan du si, resultatet som skal komme fra oss. Selvfølgelig skal vi publisere, og vi skal også sammen med Equinor og andre ta det her ut I anvendelse. Det dere ser her, det et bilde av en laboratorium som vi nå I ferd med å bygge opp sammen med Sintef og Equinor. Det heter Ocean Lab. Og det her liksom steg 1, eller steg 2 I det som blir Ocean Space Lab, og det som kommer til å hamne om det som skal skje I selve havrommet. Så her har vi over tid sammen med Equinor faktisk installert allerede flere strukturer I havbunnen, og den verdens første industrielle dockingstasjon som jeg nå skal vise, ble installert I fjor. Og som egentlig avgjørende for vår forskning, for vår utdanning, men også for en industrialisering, både av interesse for Equinor og mange, mange andre. Så hvis vi nå heldige, så skal vi få en video til å gå. Men før det, så ser dere her et bilde av den dockingstasjonen, som vi kommer til å blant annet bruke. Og så ser dere også på toppen av den, Ilum, som en slangerobot som Kristin har vært ledende I utvikling av. Og som nå blitt kommersialisert gjennom selskapet Ilum. Det virker det. Beklager litt støy på linja, men det dere ser her, det viser også en forutsetning for denne fremragende forskningen. Det hvor NTNU, sammen med Sintef og Equinor, over tid har liksom investert oss I posisjon.
Og det at vi bygger nærmest Trondheim under vann samtidig, det også faktisk noe som kanskje har gått under radaren på veldig mange, og som vi ønsker å tilgjengeliggjøre for flere. Jeg skal kort si litt om arbeidspakken nå, veldig på overskriftsnivå. Vi kommer til å ha 6 POD-er. Den første kommer til å ledes av Kristin, og det går på autonome docking og intervensjonsoperasjoner. Og her kommer vi også til å bruke laboratorien vi har på Tyholt. Det der dere ser et bilde fra her. Det går på docking og intervensjon. Vi kommer til å jobbe veldig mye med det vi kaller koordinerte styring og, av forskjellige typer roboter. Så her ser dere en klassisk robot til venstre, og så ser dere hvordan da slangerobot kan jobbe sammen til å løse oppgaver. Det så fikk dere også et inntrykk av på videoen. Og det liksom Kristin sin pakke. Martin kommer til å jobbe videre med det vi kaller for mission planning, for veldig mye av det med autonomi handler om et høyere nivå i hierarki av kontroll, hvor vi tar inn, kan du si, sluttbrukeraspektet. Så når vi snakker om å være grensesprengende, så betyr det typisk at her samarbeider vi med både sluttbruker, da, om det er en olje- og gassoperasjon, er det en biolog, geolog, så bruker vi den kunnskap til tolkning av data til at vi kan gjøre en intelligent operasjon under vann. Og det har også vært en grensesprengende forskning med også å koble teknologi og naturvitenskap. Helt essensielt her. Og en av de viktigste områdene på autonomi er også situasjonsforståelse. Så det er hvordan vi bygger inn, kan du si, kunnskap om marint miljø, vår egen integritet i vårt eget system, er således viktig. Det som jeg nevnte litt om det med vi, jeg og Kjetil jobber veldig mye sammen med, og det er at vi prøver å også lage det vi kaller robotiserte organisasjoner. Roboter hjelper roboter. Og hvordan skal du klare å være banebrytende til å, kan du si, få økt kapabilitet, økt sikkerhet, optimalisere ressursbruk. Og hvordan du skal egentlig jobbe der sammen. Så her er vi inne i et helt nytt lende, hvor vi egentlig ikke vet hvordan vi skal gripe det an, men uhyre spennende og avgjørende. Så her ser vi alltid fra hvordan du organiserer sykehus, forskere, militære operasjoner til rene forskningsoperasjoner. Hvordan skal vi klare å få det sammenhengen til å gå? Vi snakker om informasjonspyramider, blant annet, hvor de i et hierarkisk system mellom heterogene roboter skal få et riktig bilde. Veldig mye av den teknologien vi jobber med nå er ny, den er software-drevet. Så samtidig som vi liksom bryter de barrierene, så må vi faktisk utvikle ny metodikk på hvordan håndterer du det høynivå, kunstig intelligens inn i kontroll, automasjon. Hvordan verifiserer vi at de systemene er riktige? Hvordan håndterer vi risiko? Hvordan vet vi at det her ikke går galt? Og det er en veldig viktig del av jobben. Vi har et stort internasjonalt nettverk. Dette er de vi kommer til primært å jobbe med. Det er Berkeley. Det er universitetet i Porto, i Portugal. Det er også universitet i Italia og i Spania. Og vi har også et tett bånd mot Northeastern University i USA, og der er også Woods Hole. Så vi kommer ikke til å være isolert, vi kommer til å være i en internasjonal gruppe. Så det var det jeg hadde tenkt å si. Takk for meg. Ja, takk til Askøy Sørensen for en kort introduksjon til hva som skal skje i det her senteret. Da skal vi videre, og da er det Bjørn Kåre Viken, Vice President Technology i Equinor, som skal fortelle hvorfor Equinor støtter det her. Vær så god, Bjørn Kåre. Takk for det. Rektor, kjære alle sammen. Dette er en spesiell og gledens dag. La meg først begynne med å gratulere NTNU og de 4 professorene som Asger nevnte med det nye senteret. Jeg skulle selvfølgelig ønske at jeg deltatt med dere der oppe, men er det et problem med lyden forresten? Jeg skulle selvfølgelig ønske å ha vært der oppe, men av grunner som alle vet, så er det ganske sterke reiserestriksjoner også hos oss.
Så vil jeg takke for gode innlegg. Og jeg må jo bare ile til å innrømme at de fleste i salen der oppe vet mer om undervannstroner enn meg. Så derfor skal jeg ikke bruke veldig mye tid på det, men jeg skal si litt om andre ting. Og spesielt rundt Equinors støtte til forskning generelt, og dette senteret spesielt. Når det gjelder forskningsbudsjetter, så i norsk sammenheng så har Equinor et stort forskningsbudsjett. Sammenlignet med internasjonale selskaper, så har de større enn oss. Men til tross for dette, så har Equinor og norsk industri utviklet ledende globale teknologier innenfor ulike områder. Jeg vil nevne noen. Vi er blant annet ledende på subsea-utbygginger, spesielt på NTNU, så er det mange som kjenner til Åsgard flerfasekompressoren som vi installerte for 5 år siden. Og det er utrolig kjekt å konstatere at den har gått i 5 år med over 99,5% regularitet. Den kostet 16 milliarder kroner, eller noe sånt. Men der, det har vist seg også være rett. Og teknologisk, for oss teknologer, så er jo det at ting virker viktig. Så vil jeg nevne utnyttelsesgraden på, altså reservoarutnyttelsesgraden på feltene våre, er veldig høy på norsk sokkel. Vi er i ferd med å bygge oss opp på flytende vind. Faktisk er det sånn at det prosjektet vi har gående på Doggerbank utenfor Storbritannia, er det største prosjektet vi har. Altså det er for første gang et prosjekt som ikke er olje og gass, som er det største prosjektet. Og så vil jeg nevne ubemannede plattformløsninger, og det henger jo også sammen med det som diskuteres i dag. Vi er gode på utvikling, vi er gode på pilotering, vi er gode på undervannsdroner, og på flygende droner. La meg kort nevne. Sammen med selskapet Blue Logic har vi fått laget en dockingstasjon der undervannsdroner kan lade og laste data på havbunnen. Og som Aske nevnte, den stasjonen i Trondheimsfjorden, viktig milepæl. Elum var også nevnt. Og neste år så er jo planen at vi skal ta i bruk Elum på Åsgardfeltet. Og så inngikk Equinor en avtale med på verdens første kontrakt på avanserte undervannsdrone, som skal jobbe innenfor olje- og gassindustrien. Det er en drone fra italienske Saipem, som skal benyttes på Njord-feltet. Og den skal også testes på denne nevnte ladestasjonen. Og så var det sikkert mange som fikk med seg at tidligere i år så gjennomførte vi verdens første flygende med drone ut til en plattform på norsk sokkel. Så innenfor disse områdene er Norge i en særklasse. Og hva som gjør at vi har klart å få det til? Jeg får ofte spørsmål fra utenlandske kollegaer hvordan et land med 5 millioner innbyggere kan klare å oppnå så mye innenfor spissteknologier. Og vi tror stikkordet er samarbeid. Både mellom næringsliv, akademia, stat og ikke minst forskningsinstitusjoner. Vi ønsker også å bidra inn i dette samarbeidet, som har gitt oss så mange gode resultater over disse årene. Og som en storbruker av forskning og teknologi, så ser jo vi at dette gir oss mye tilbake, i form av nye ideer, i form av spennende miljøer, og ikke minst i form av dyktige ansatte som har tatt utdanning i disse kompetente miljøene. Så når vi gir støtte til dette senteret, så er vi selvfølgelig spent på hva forskningen rundt dette vil bringe lenger fremme. Vi er overbevist om at det vil gi økt kompetanse innenfor olje- og gassaktivitet, men dette kommer helt sikkert også til å være viktig i fremtidige utfordringer i havet og på sokkel. I Equinor så har vi en strategi som er nevnt med
tre stikkord. På engelsk det always safe, high value, low carbon. Og så at vi skal drive sikkert det vi gjør. Det skal være høy verdiskapning, og det skal være lave CO2-utslipp. Dette en strategi som vi jobber med i det daglige, men vi må også jobbe langsiktig og i samarbeid med de beste miljøene som finnes. Og hvis denne forskningen kan gjøre norsk industri bedre på å utvikle og ta i bruk undervannsdroner og droner på plattform og i luft, så vil selvfølgelig dette senteret få en stor betydning og innvirkning, ikke bare for Norge, men også for resten av verden. Og selvfølgelig hvis det kan gi økt oljeutvinning i en eller annen form, så vil det være velkommet i form av at vi har finansiering og at det er en sunn økonomi rundt det. Hvis det gir økt sikkerhet, så er det verdt hver krone vi investerer. Og nettopp på fartøyer har vi hatt en del hendelser som vi ikke skulle hatt. Og hvis vi kan unngå fartøydøgn ved hjelp av dette, så er det selvfølgelig ønskelig. Og ikke minst, vi er sikre på at dette vil bidra til lavere utslipp. Så som dere skjønner, så har vi store forventninger til dette. Når jeg hører på det skopet som Asgeir presenterte, og deltakerne skal være med på dette, så er jeg også helt sikker på at her skal vi klare oss å levere sammen. Lykke til med senteret og utfordringene. Takk. Ja, tusen takk til Bjørn Kåre Viken. Neste ute er Lise Øverås, styremedlem i Vista. Og Lise skal si litt om betydningen for det norske vitenskapsakademiet vi har fra slike senter. Vær så god, Lise. Takk for det. Kjære professor Asgeir Sørensen, rektor og kjære alle sammen. Det er en stor glede for meg på vegne av det norske vitenskapsakademiet å markere åpningen av det nye Vista Center for Autonomous Robotic Operations Subsea, CAROS, ved NTNU. I tillegg til å være milepæl for senteret for NTNU, så er dagen i dag også en milepæl for Vista-programmet og det samarbeidet som det norske vitenskapsakademi og Equinor har hatt gjennom 25 år. Gjennom alle disse årene har Equinor i samarbeid med akademiet støttet norsk grunnforskning i en område som har hatt stor betydning for Norge som nasjon og bidratt til utdanningen av en lang rekke PhD-kandidater som både akademia og næringslivet har hatt stor glede av. Dette samarbeidet har akademiet satt stor pris på. Verden i dag er annerledes enn den var for 25 år siden. Norge og verden står overfor store utfordringer, som for eksempel behovet for energiomstilling og bærekraftig utvikling. Nye energikilder vil spille en stadig viktigere rolle, og vi trenger utvikling av ny teknologi. Vi er på mange måter i startgropen på disse områdene, slik vi var for utviklingen av norsk sokkel på tidlig 80-tall. Gjennom etablering av Vista-sentrene vil Vista-programmet fortsette å spille en sentral rolle i utvikling av norsk forskning og sørge for at norsk teknologi, forskning og kompetanse kan danne grunnlaget for en bærekraftig fremtid. Forskningen har også endret seg med årene. Vitenskapelige problemer kan sjeldent løses av enkeltforskere, og komplekse problemstillinger krever en bredere faglig tilnærming. Forskningen går mye hurtigere. Og skal man kunne være aktiv i den internasjonale forskningsfronten, så kreves det at man har mulighet til å omstille seg raskt, tilpasse seg ny kunnskap og hurtig kunne endre strategiske mål. Samtidig må man ha frihet og mulighet til å følge opp spennende resultater som man kommer over når man jobber med grunnleggende forskning. Automatiserte operasjoner er et fagområde som er under rask utvikling. Autonome undervannsfarkoster får stadig større bruksområder, fra forskning og overvåking av havområder til industrielle operasjoner som installasjon, vedlikehold og operasjon. I dette Vista-prosjektet vil forskerne fokusere på hvordan effektiviteten av autonome undervannsfarkoster kan være permanent forankret på havbunnen, og samarbeide i en slags robotorganisasjon for å kunne utføre forskjellige typer oppdrag. Senteret skal bidra til å utvikle ny kunnskap om autonom navigasjon og operasjonell kapasitet hos undervannsroboter, og videreutvikle fagområder som marin kybernetikk, robotikk, kunstig intelligens og hydrodynamikk. Dette er alle svært aktuelle forskningstema. Vi er nå på vei inn i FNs havtiår for bærekraftig utvikling.
Dette skal gi et globalt løft for havforskningen, slik at vi blir i stand til å møte de utfordringene som ligger i bærekraftsmålet, spesielt mål 14, liv under vann. Ved nettopp å utvikle og ta i bruk slike autonome farkoster, vil vi få økt overvåkning og økt kompetanse, samtidig som vi kan redusere fotavtrykket. Nettopp denne koblingen mellom forskning og samfunnsendring er sentralt for tiåret, og da spesielt det som går på forskning som trengs for å få til en bærekraftig utvikling av havet. For 8 år siden var Det Norske Vitenskapsakademi aktiv for å samle Forsknings-Norge rundt det nasjonale gigantprosjektet Arven etter Nansen. Sett i lys av den kompetansen og infrastrukturen vi har nå, kan nettopp prosjekter som Arven etter Nansen og Vista-sentrene Karos her ved NTNU og Vista Center for Modeling of Couple Subsurface Dynamics, som ble åpnet i går ved UiB, sammen med havtiåret, gi oss mulighet til å utvikle Norge og norsk teknologi på en helt unik måte. Dette er bakgrunnen for at vi sammen med Equinor har videreutviklet Vista-samarbeidet, fra et samarbeid primært fokusert på enkeltforskere og forskerutdanning, til nå å etablere Vista-senteret for forskerne går sammen for å løse krevende og viktige forskningsspørsmål. Senteret her ved NTNU Trondheim ble 1 av 2 slike fyrtårn for Vista-samarbeidet. Fra akademiets side så mener vi at Vista-sentrene vil utgjøre en forskjell i et nasjonalt forskningslandskap. Vista-sentrene er i likhet med SFF-er, SFI-er og FME-er valgt ut i skarp konkurranse med forskningsmiljøer fra hele landet, slik at den forskningen som skal gjøres i senteret har det største potensialet for å flytte den internasjonale forskningsfronten. Vista-sentrene representerer en møteplass på tvers av sektorer fra akademia til industri. Vista-senteret er også unik i den forstand at det innebærer en målrettet satsing på et område av stor betydning for nasjonen og for Equinor, samtidig som forskningsproblemstilling og forskningsmetodene er fri og bestemt av forskernes kunnskap om hvordan man best kan flytte forskningsfronten innen sine spesialfelt. På denne måten rekrutteres de beste forskerne, og gjennom etablering av større fagmiljø og kobling mot industri bidrar dette til utdanning av nye kandidater og en god karrierestøtte. Gjennom den uavhengige utvelgelsesprosessen uten reduksjon i kravene til forskningskvalitet, så spiller Vista-programmet en viktig og unik rolle i å sikre diversitet i organisering og utvelgelsen av nye fremragende forskningsmiljø. Dette gir rom for andre perspektiver og problemstillinger og bidrar til en kortere vei fra idé til prosjekt. Vi i Det Norske Vitenskapsakademi gleder oss over åpningen av disse 2 nye sentrene ved UiB i går og her på NTNU i dag, og den videre langsiktige forpliktelsen for grunnleggende forskning som dette samarbeidet mellom Equinor og akademiet bidrar til. Vi ser frem mot kunnskapsutviklingen senteret vil bidra til, og vi vil følge senterets utvikling med stor interesse. Avslutningsvis vil jeg nok en gang gratulere NTNU i Trondheim og Center for Autonomous Robotic Operations Subsea under ledelse av professor Asgeir Sørensen med dagen, og ønsker lykke til med spennende forskning i årene som kommer. Takk. Ja, takk til Lise Øverås for fine ord. Vi har ikke mange minutter igjen, men jeg har lyst til å be Asgeir om å komme opp her. Vi tenkte også bare diskutere litt med deg rundt senteret. Det her med studenter. Er det her interessant for studenter? Altså, jeg tenker på unge mennesker der ute som lurer på hva de skal studere i fremtiden. Er det her noe for de? Ja, det vil jeg si. Og for det som vi har sett egentlig når vi begynte med vår robotaktivitet, og vi bruker Gunnerus, og det at vi kan vise at det er så nærhet mellom det du egentlig senser, bare kan stikke fingeren ned i vannet, til at du faktisk kan bygge kunnskap, og at du dermed kan utvikle det her videre til å både komme til NTNU som student, det vil vi gjerne, og at du skal også se at det gir mening faktisk å ta utdanning, og du kan gå ut i videre forskning, du kan gå ut i industri, og du kan bli professorer, sånn som noen av oss har blitt. Og det vil vi, og da starter vi tidlig. Ja. Og vi har enda større planer på å nå enda bredere ut, men det kan vi komme tilbake til. Ja. Hva med det her med altså, næringsutvikling? Altså det også, vi ser olje og gass på sikt kanskje vil gå ned, og vi trenger noe, altså nye næringer for å fylle etter. Hvordan tror du denne typen forskning kan være med på å bidra til,
til utvikling av næringsvirksomhet i Norge? Ja, jeg tenker det ene er jo å være med å sikre, kan du si, lønnsomhet til den aktiviteten vi faktisk har, og være med å hjelpe norsk næringsliv og olje- og gassektoren til å både redusere CO2-utslipp og være effektive og øke lønnsomhet. Det er viktig. Men jeg ser jo at den samme teknologien kan vi bruke mot havbruk, vi kan bruke det inn mot offshore vind, og som også rektor var inne, som jeg også brenner veldig mye på, som kanskje ikke mange vet, og det at den driveren for det med integrerte operasjoner i miljø, kartlegging, det faktisk Equinor som har vært det. Det de som har pushet oss til å gå enda lengre enn noen når det gjelder å ha kontroll med miljø og bruke ulike plattformer, sensorer, sånn at vi tar vare på havet. Og det er klart at det er viktig for Equinor, men det her går langt inn i forvaltning og kunnskapsutvikling av havet og nye arter. Så de ringvirkningene er voldsomme, vil jeg si. Ja. Ja, takk til deg, Asker. Da har vi kommet til slutten av det her sesjonen, og jeg vil be rektor Anne Borg om å avrunde. Vær så god, Anne. Ja. Ja, da skal jeg få lov å avrunde denne lanseringen. Og igjen, gratulerer så mye til Karos. Og jeg gleder meg stort til å følge med på senteret og dets arbeid fremover. Og jeg er helt sikker på at den forskningen dere leverer også fremover vil være i internasjonalt toppskikt. Akkurat som ambisjonen er. Og de forventningene har vi jo til dere. Hverken mer eller mindre. Så nevnte jo jeg også innledningsvis at Vista viser vei i det grønne skiftet. Og det synes jeg virkelig vi har fått et fint innblikk i her i dag. Og da jeg tiltrådte som rektor, så sa jeg at det er to ting jeg er veldig opptatt av. Og det er kvalitet og bærekraft. Dette senteret viser vei innenfor begge disse områdene. Og det skal dere gjøre nå i årene fremover. Så med det så vil jeg takke for alle innlegg og i lanseringen. Takk til deltakerne for oppmøtet. Og så vil jeg avslutningsvis si lykke til senteret med arbeidet fremover. Takk for i dag.